nå, det at folk napper ut brettene, og så flytter man. Det dumt. Nå skal vi gjøre det sånn, og da kommer, ser dere hva jeg gjør med brettene nå. Nå holder jeg stikklaken her, og så skyver jeg det enda lenger under henne. Og det samme gjør jeg her hvis jeg har pute, ikke sant? Skyver jeg brettet under. Så bøyer vi opp et bein, hvis du tar bøyer andre beinet. Nå er det jo glatt under henne. Ikke sant? Og du skal få lov å få pute, for da blir det mye mer behagelig. Så hvis du holder i stikklakene der nå, så står vi igjen mot båra, og så trekker vi henne oppover på brettene, for nå er det jo glatt med brett. Og når vi er fornøyd med den jobben der, da først tar vi ut brettene. Så må du få holde på den. Og så trekker jeg, du behøver ikke å rulle noe særlig over, fordi at det er det som er så fint med disse brettene, som er glatte på begge sider. Her hadde dere hatt et problem hvis dere hadde hatt de svarte brettene, tradisjonelle med mottaker. Så nå har vi flyttet deg, altså vi kom litt langt ned, ok, men vi bruker brettene til å flytte henne oppover.